Dere hører kanskje Mikkel i bakgrunnen. Han sitter og drikker melka si. Nå holder han flaska helt selv når han drikker og sånn, så man bare gir han flaska, og så får han lov til å sitte og prate litt og drikke litt om hverandre. Mikkel sov til 6:30 i dag, noe som jeg føler at er en luksus i forhold til når han har stått opp sammen med Guro de to siste dagene. Så jeg skal absolutt ikke klage på det i det hele tatt. Så nå spiser han litt frokost. Jeg tror jeg skal la han spise først, og så spiser jeg. Hvis ikke jeg lager havregrøt til meg samtidig som han skal ha grøt. Så kan vi sitte og spise hver vår grøt sammen. Guro hadde sendt med to forskjellige antrekk, blant annet t-skjort og shorts og bukse. Ja, du sier ikke det. T-skjorta, eller bodyen med korte armer, er denne England fotballgreia som han har fått av meg. Og en prikkete shorts, men jeg tror ikke det er varmt nok til at han skal gå i t-skjort og shorts i dag. Så antrekket blir mest sannsynligvis da den grønne buksa her. Og denne bodyen, sokker og sko. Klokka er 8:55, og jeg driver og lager videoen som skal ut i morgen. Det er en ASMR-video. Mikkel ligger og sover. Han ble så sykt trøtt etter at han hadde spist frokost. Så jeg tenkte at ok, jeg prøver og laner, og han sovner meg i løpet av 2 minutter. Det ser som jeg sitter midt i naturen, men jeg sitter på plattingen hjemme. Klokka er snart 11:45. Jeg og Petter har spist det vi kan kalle lunsj. Dette er første måltiden min i dag. Men jeg våkna 9:00, men har bare ligget i senga frem til nå. Jeg har skikkelig mensensmerter. Jeg fikk mensen i dag, så det var egentlig litt deilig å kunne ligge litt lenger og slappe av litt. Men nå skal jeg straks begynne å gjøre meg klar. Jeg skal jo ikke på det møtet før 13:30, men jeg må kjøre litt tidligere, for jeg må fylle diesel på bilen og sånn. Og så må jeg liksom, vil jeg være litt tidlig ute, sånn at jeg passer på at jeg kommer riktig sted og sånn. Så jeg må finne noen klær å ha på meg. Og så, ja, skal jeg møte Pia og Mikkel i byen etterpå. Så, ja da. I morgen bærer av gårde til Malmø. Vi må pakke i dag. Vi må jo ordne litt. Skal få høre meg litt med mamma hva hun har tenkt på til middager og sånn i helga. Om vi skal ta opp noe til henne, eller om hun skal ordne det selv, eller hva hun skal gjøre. Så i dag kommer det til å bli en litt sånn travel dag, føler jeg. Med masse greier som ordnes og sånn. Så vi får se. Nå er det snart på tide å dra på dette infomøtet. Det er også tide å gå ned i mørket, tydeligvis. Ja, på tide å dra på infomøtet snart. Jeg må bare finne noen klær å ha på meg. Så da bærer det inn i skapet. Det er liksom ikke noe vits å pynte seg, føler jeg. Så det er en genser. Det blir kanskje litt heftig, tror jeg. Tror jeg går for denne her, ja, altså. Har kommet frem til det møtet skal være. Altså, det skal være på et møterom på Moss stadion, eller Meløs stadion. Det er nytt for meg, men nå har jeg sett. Nå skal jeg ta oss og gå inn. Det er 10 minutter til møtet begynner. Jeg var veldig tidlig ute, men jeg skulle fylle diesel. Og trodde at det tydeligvis tok veldig lang tid. Så jeg skal gå inn, for jeg kommer til å svette hjelp hvis jeg sitter i bilen lenge nok. Så nå er jeg veldig spent, men det blir spennende å høre, og så snakkes vi etter møtet. Mikkel og jeg skal gå til byen for å møte Guro når hun kom fra møtet, ja, fra møtet sitt. Så nå har jeg pakket sammen tingene hennes, ja, og lagt dem i vogna, og fått med alt jeg skal. Det eneste er at jeg skal ta på hans skoene.
Og så skal vi tusje, og så skal vi møte mamma etter hvert. Han bare, ja. Det er mye senere. Som dere ser, så har jeg skiftet til pysj. Sitter nå ute på verandaen og nyter kveldssola. Sola står midt på meg, så når jeg holder liksom telefonen der, så blir det liksom den som skygger for meg, sånn at jeg ser hva jeg holder på med. Møtet i dag gikk veldig bra. Det var veldig mye informasjon. Veldig mye... Hva skal jeg si? Det var veldig mye informasjon, men det var nyttig informasjon. Så det var veldig bra det, å få den informasjonen. Så får vi se hva som skjer fremover. Vet ikke helt når enda jeg får noen time med dem og sånn, men det skulle komme, eller det skulle ringe noen i løpet av neste uke, sa de. Så da får vi bare se. Jeg skal stå på Skure og Petter i natt på ny madrass kjøpt på Clas Ohlson. Jeg har oppgradert, så nå er jeg ikke lenger sofa sover når jeg er her, men fancy luftmadrass. Jeg har prøvd å sitte på den, og han var faktisk veldig deilig, så det, jeg tror jeg kommer til å sove godt her. Jeg tror aldri vi har avsluttet vloggen, i hvert fall her ute, vi kan jo sikkert, det kan gå til enn vi har avsluttet vloggen ute en eller annen gang. Men jeg skal nå sove hos Guro, vi reiser jo i morgen mot Malmø, så ja, dere ser jo den vloggen her, men så da, de to neste vloggene blir jo noen alternative vlogger som er Q&As. Den vloggen som skulle vært lagt ut på lørdag, og den på søndag, er ja. Jo da alternative vlogger. Men vloggen som blir lagt ut på mandag, blir da søndags vanlig vlogg. Men vi skal se også om vi får filmet et par snutter, i hvert fall av rommet vi skal bo på slottet. Jeg skal få eget rom, så jeg kan i hvert fall få filmet mitt. Så vi kommer til å se om vi kanskje vlogger litt grann her og der, men det blir ikke så mye å vlogge. Og det er derfor vi har gjort det på den måten her, pluss at vi skal ikke ha med PC eller noen ting, så vi hadde ikke fått redigert dem uansett. Så derfor blir det alternative vlogger, og så får dere se rommet vi skal bo på slottet, da i vloggen som blir lagt ut på mandag. Vi kan jo vise frem rommet vi skal sove på hotellet i morgen, da. Ja. Jeg tror det er et veldig trangt rom som man eventuelt må gå ut og snuse seg rundt og sånn, men yep. Da skal vi sove på trevannsrom. Ja, og jeg vet ikke helt om du kan kalle det hotell. Det heter hotell og vandrehjem. Ja, men vandrehjem tror jeg er klue her. Jo. Altså jeg tror, fordi at det sto det at når jeg gikk inn og leste på det trevannsrommet vi skal ha, så sto det sånn plass til ekstra seng. Nei, sto det. Så vi kunne ikke hatt med Mikkel og sovet på det rommet da, i hvert fall. Da måtte han sove i senga sammen med oss i så fall. Men, så jeg tror ikke det er store rom. Men har du sagt det for at vi kommer sent? Ja, jeg sendte en melding her. Men jeg har ikke fått noe svar fra dem. Så jeg håper bare at det ordner seg, for å være helt ærlig. Men det kan ikke være noe for seg. Men da har jo du uansett bevis på at du har liksom sagt det fra da. Ja, altså det som er det at innsjekkingen er til klokka 18. Og så sendte jeg da mail... Og så skrev jeg liksom det at vi kommer litt senere, fordi vi kjører, vi har litt timer å kjøre. Mm-hmm. Jeg vet ikke hvordan jeg finner den meldingen igjen da. Nei, du trenger ikke å finne ut av det nå. Nei, men uansett da, jeg tror ikke det skal være noe problem. Nei. Så, ja. Men da sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi jo i morgen, men ikke sånn i vloggstil, men vi ses på mandag, da. Det blir veldig rart.